Mistura. Jeg ikke orker i hvert fall. Det kan ikke være en hork. Kom til mamma. Ja, ene. Nei, der. Det en makrell. Ja. Nei, det en hork. Hæ? Det stygge, synes jeg. Nå er vi litt på laga, egentlig. Hva er alt? Vent, jeg skal flytte stedet. Ja, det er en lignende, i hvert fall. Det er en lata lignende, i hvert fall.